Velkommen til København. Inntil kapteinen har slått av skiltet med sikkerhetsbeltet, ber vi dere om å bli sittende fastspent. Holde stolryggen og bordet i loddrett posisjon. La håndbagasjen ligge på plass, og la mobiltelefonen være avstengt. Vi ber dere åpne bagasjehylla forsiktig, sånn at ingen bagasje detter ut. Røking er først tillatt når dere har kommet til et røkområde. Kaptein Wailander og vi i besetningen håper dere har hatt en behagelig flyreise med SAS og Star Alliance. Takk for denne gang, og på gjensyn. Welcome to Copenhagen until the captain turns off the seatbelt sign.